Når vi snakker Rørosis, så er den aller best i seg selv. Men likevel så skal jeg få lov til å leke litt med den. Vi skal pakke den inn i kjeks, og derfor lage små iskrem-sandwich. Og da har vi juksa litt. Her er kjeksdeien. Denne deien kan du bruke til veldig mye. Det er egentlig bare en helt vanlig vaniljekjeksdei. Sånn. Da skal jeg stikke ut akkurat den størrelsen jeg ønsker å ha av rørosis-sandwichene mine. Panna er varm. Ha i litt smør, sånn at kjeksen ikke setter seg fast. La dette smelte på. Få disse små kjeksene over i panna. Da er temperaturen litt ned. Vi vil at de skal bli gyllene. Da har de fått en fin gyllen farge. Disse kan selvfølgelig også stekes i stekeovnen. Da har vi fantastisk is med norske bær. Ser du hvor vakker isen er og hvordan den kommer frem i sandwichen? Her har du en helt triss i iskrem-sandwich. Hvis man ikke fikk lyst på det her, da spiser jeg det.